igen. Nå ja, hvor først har du ikke rykket ind? Jeg har haft et krav på, hvor mange timer du svinder det. Kanskje den her kunne gå viralt, den der? Ja, kanskje det. Har du noen gang drømt om å bli mellomleder? Sjef for hele IT-avdelingen? Ja, det er jo Rolf som er det. Unnskyld meg litt, Anne. Nå er det noen som har mistet det passordet sitt. Har du mulighet til å kunne lage et nytt? Ja, ja. Skal vi se, hvem er det som har glemt det da? Hvem som? Hvem er det som har mistet det? Ja. Ja, denne gangen så er det meg. Mm. Og forrige gang så var det? Det var meg. Det var deg da. Ta noe annet enn 1, 2, 3, 4. Ja. 1, 2, 3, 4 er så vanskelig å huske på. Ja. Det er 1, 2 da. 1, 2. Ja. Ta bare 1. Vi tar 1. Altså, han har vært sjef siden 87. Han har ikke akkurat hengt med i svingen. Altså, dette er en helt sånn enorm karrieremulighet for deg. Altså, du får vært med på lederseminar på Rjukan. Rakfiskelaget til kunden. Og det er jo det er masse spennende kurs og sånt på huset som du får blitt en del av. Vi har jo den årlige rideturen til Gaustablikk. Hæ? Tenk på den, du. Den jobben her er egentlig litt sånn midlertidig. Du har jobbet her i 4 år.